kom maar zo toe. Kom mee, kan ik kom maar in. Hij zei dat je daar wel liet van. Ach, dan ga ik om machtsmijd. Tijdelijk om intelligent om machtsmijd vragen. Als ze met een leerling en jaarlijk zo'n barbetalen. Leg hem alle andere, of zo'n benedenin. Och, gud, du skulle sikre på sånn selv, de hater deg. Altså, jeg skulle ønske at han så sånn på meg. Jeg vil liksom være midtpunkt hans. Nei, altså, sånn går det bare av og til. Mange ganger så går ikke ting helt sånn som han tenker at de skal. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre uten han, liksom. Jeg savner han jo. Men det er så teit. Han har sikkert en annen. Det... Ja, altså, det kommer til å gå bedre, sånn... En eller annen gang så kom ting til å gå bedre. Ting kommer til å bli bra igjen, eller? Hvorfor kan ikke alle være sånn som deg? Som forstår meg så godt. Det hadde vært så mye enklere. Altså... Jeg har liksom alltid hatt noe for deg. Du er liksom... Jeg vet ikke, du er så søt. Du er så snill. Liksom. Hei. Hei! Hvordan var det i Kristiansand? Åh, det var kjempeskjekt. Det er bra. Ja, hvordan var kvelden din? Jo, den var... grei. Ja, hadde du besøk? Nei... Nei, i går så hadde jeg givet henne på besøk, og så ble det vin, og så litt mer vin. Og så... Ja. Jeg elsker deg til... Jeg skal aldri skje noe lignende, mens det... Du var utro, var det ikke vel? Var det ikke vel, hæ? Hva dere gjorde da? Der er det. Synes du dere er litt rart her? Ja, var det god da? Nei? Brukte dere vår stilling? Nei, nei, nei. Selvfølgelig ikke. Nei, men du også. Du, det går fint. Har du store pupper? Hæ? Aldri, om du kan få noen som har større pupper enn meg. Men du! Kan du bli til middag i dag? Pizza? Ja, fint. Jeg står her med løg. En siste ting. Hvis du ikke har ryddet på den senga innen 10 minutter, så blir det ingen kosing i kveld.